Ja, hola amigos. Det har blitt onsdag. Vanlig arbeidsdag i dag. Etter at det var Dia de Extremadura i går. Vi har et ærend i Prado. Bydelen, industriområdet El Prado. Det er ikke så mye å filme selve oppdraget vårt, men veien der kan vi jo gjerne ta noen bilder av. Og dette er altså Puente Lusitania. Og utsikten derifra. Det er en del kamalot i elven, dessverre. Lusitania-broen er noe Merida er ganske stolt av. Den er jo for så vidt ganske fint bygd, men jeg synes vedlikeholdet ikke er så veldig bra. De kunne godt ha malt den litt finere, og gjerne holdt belysningen litt mer i orden. Men Merida har jo trange budsjetter. Ja, nå har vi kommet oss over Lusitania-broen, og det er jo da like med kongresssenteret, som jo er praktisk talt ikke i bruk. Det er jo litt trist, for det er jo et stort, fint bygg egentlig, men det er veldig liten aktivitet der. Vi har jo sett på det tidligere her i bloggen, så vi skal ikke snakke så mye om det. Dette er jernbanebroen. Den hadde jo vært veldig kjekt hvis det hadde vært fotgjengerfelt på, men det er det ikke. Så vi må jo gå nok så mye lengre for å komme oss over elven. Så det er jo Puente Lusitania som er det nærmeste alternativet vårt. Det er vannverket som driver og regulerer vannstanden i Guadiana. Dette er i Femme, Instituto Ferial de Mérida. Det ble bygget rett før finanskrisen. Det har vært en god del fine utstillinger der, blant annet en dinosaurutstilling som var veldig bra. Men for det meste er det jo tomt da. Her ser det jo fullstendig tomt ut, men det er altså en utstilling nå som ikke akkurat er verdens mest besøkte. Det er en veteranbil eller en bilhistorisk utstilling som, vel, de kunne nok klart å finne på noe litt mer spennende, synes jeg. Men det er i hvert fall noen for en form for aktivitet. På dette skiltet står det at de siste leilighetene selges nå, at du må være rask. Her ser du dem, de har jo stått sånn i nok så mange år da. Halvferige, eller mye mer enn det, de er jo nesten ferige. Så på badene er jo flisene på plass, og på kjøkken også er det fliser. Og, ja, nei, det er veldig langt kommet, men finanskrisen den satte en stopper for hele prosjektet. Det ser jo veldig trist ut egentlig. Det er nesten en scene fra Kujanisqatsi. Har du ikke sett Kujanisqatsi, så vil du jo bare anbefale å gjøre det med en gang, for den er jo en meget bra film, altså. Det er nok så stor mengde med bygninger, altså det er jo helt kvartal nedover her som bare står og, ja, det blir jo ikke akkurat mer verdifullt av å stå på denne måten, så det er nok dessverre sånn at det bør vel rives før eller siden, men det koster jo mye penger å gjøre det også. Jeg kan bare ikke forstå at de stoppte det. Det burde jo være mer fornuftig å gjøre det ferdig når de var kommet så langt. Men er det ikke penger, så er det ikke penger. Det er vel sånn det er. Verden er hard sånn. Noen må i hvert fall ha tapt vanvittig mye penger på dette her. Bare se hvor mye de har bygd og hvor langt de har kommet. Ja, så snur vi oss mot industriell område El Prado. Det ser vi her. Og der er det jo også faktisk en del ting som ikke har gått helt som planlagt. Blant annet, for en del år siden så var det flere ekspertbutikker i området. De finnes det ingen av lenger. Men
hovedsentralen, distribusjonssentralen for hele Extremadura til Expert, det er jo også stengt for mange år siden. Så ja, finanskrisen har gjort mye rart. Nå har det jo kommet mange konkurrenter til Expert, så det er vel delvis på grunn av det. Mange store nye kjeder har etablert seg. Det er mange ledige lokaler her i dette industriområdet. For de som har lyst til å leie seg et område, så er det nok av lokaler å velge mellom. Og du kan jo se at det er jo en stund siden de har vært i bruk, disse lokalene her. Ikke engang se at de har klart å beholde distribusjonssentralen sin her. Du får jo selvfølgelig kjøpt Seat-biler her i byen, altså, men de har ingen sånn lokal distribusjonssentral lenger. Så det er en liten stund siden den porten har vært åpen. Ja, så er det også noe så merkelig som en amerikansk fotballbane, som tydeligvis heller ikke er noe i bruk lenger. Rett med siden av den fotballbanen, der ble vi nesten tvungne inn i en bar. Det var en bartender som kjente oss igjen fra en helt annen plass. Så han ville at vi skulle komme inn her, så han kunne fortelle hva de holdt på med. Det er en bar som heter El Gordo. De har hver fredag og lørdag så har de karaoke her i industriområdet. Så det har han lyst til at vi skal komme på, og det har vi også lyst til. Så det gjør vi vel gjerne nå til helgen. Ja, nå er vi fremme med målet vårt, så vi har en riktig god dag.